Hva sier du deg? Når du skal ha første dag nå på rudimentary high? Du passer deg, for folk der nede, de som jævla haier. Jeg overlevde så vidt det min første dag på high school. Hva gjorde du? Hva gjorde du for å overleve? Vel, det første gjorde jeg. Bare sette meg I fucking suspekt. Du vet som man setter seg I respekt, eller? Ja. Du viser bare hvor mye spenn du har, og bare I total faen. Hvor finner du spennende? Jesus fucking Christ! Du en Olsen, eller du ikke en Olsen? Jeg en Olsen. Så sjekk mot bank-appen din, da! Fucking Christ! Jeg vet jo det på Havlen 18 år, og du har det på tilgang på spennende din selv. Men der nede, på rudimentary high. Du blir I Norge. Og rundløkka her. Der har alle nesten like mye penger som oss. Den her penger til å kjøpe deg ut av den. Og her en moped til deg. Nå håper jeg ikke dere skuffer oss. I hvert fall ikke du. Jeg skal vise han alt som kreves for å bli konge på haugen på rudløkka her. Ja. Ikke gjør sånn, broren din. Det den viktigste tingen du kan ta. Jeg har allerede en skuffelse. Jeg her! Jeg vet ikke! Jeg her nå! Fullstendig klar over det, desto deiligere. Du sier slike ord. Skuffelse! Kassandra vil nok ikke høre det jeg har å si. Pass deg, Kassandra. Det ikke bare Olsen som uskikkelige. Kyss, klapp og klem. Sla deg ikke. Kommer an på om pyramidespillet til pappa og mamma fungerer. Vi har nettopp laget et pyramidspill som vi har veldig stor tro på. Ja. Ja. Og hvis ikke det fungerer, så kommer vi på noe nytt. Ja. Da kommer det godt mulig at... Da kommer vi muligens I fengsel. Hva som oss da? Da det godt mulig at dere også havner I fengsel, så fort dere blir myndighet. Jeg jo myndig, og havner nettopp inn med! Du Nei! Oppfør deg ikke slik! Ja. Jeg 21 år, far! Ja, jeg vet det, men jeg har ikke alle kjent rett. Vi beklager så mye, ja. Men vi har satt deres navn på veldig mange gang. Åh, det gjør jeg noe! Nei,
beep, beep, beep. Far Olsen har vært ute på vift. Jeg trodde han var ferdig på rusløkka her for veldig lenge siden. Vent, vent, vent. Kyss, klapp og klem. Slapp en pikk. Fester fet og har det fett med deres liksomveldighet. Dere blinde for at festens dronning har noe å skjule? Kyss, klapp og klem. Slapp en pikke. Vi starter det når vi klare.